På Ullersmo landsfengsel og ved Eidsberg fengsel bygges det nå 4 nye handicapceller. Journalen fikk et innblikk i hvordan soningsforholdene tilrettelegges for mennesker med funksjonsnedsettelser. Det handler om noen form for normalitet. Kunne se ut, og her er jo... Nå er vi jo i et fengsel hvor det har, du kan se ut over muren. Hvilket betyr at du ser at det finnes en verden der ute, og det tenker jeg jo er på sikt en bra ting. Absolutt. Vi er på Ullersmo landsfengsel i Kløfta, hvor det bygges nye celler for innsatte med funksjonsnedsettelser. Her skal det blant annet tilrettelegges for rullestolbrukere som skal sone fengselsstraff. Det bygges til sammen 4 nye handicapceller på Ullersmo og ved Eidsberg fengsel. Det som har vært litt utfordringen, og er utfordringen til kriminalomsorgen, det er at vi har ganske mye eldre bygningsmasse, som da ikke er tilpasset funksjonshemmede. Og det gjør jo at i vår region akkurat i dag, så er det et relativt begrenset antall celler som er handicap-tilpassede. Og det betyr også at det er ganske lang ventetid faktisk på å få plass på de cellene. Her kommer det en tilpasset dørterskel. Journalen har vært i kontakt med en mann som har sittet i soningskø i over 8 år. Mannen sitter i rullestol og skulle møte for å sone i Halden fengsel den 30. januar i år. Soningen ble da utsatt. Ifølge hans advokat hadde ikke fengselet kapasitet og ressurser nok til å ivareta mannens helsebehov. Altså, de fleste rullestolbrukere klarer seg egentlig helt fint selv. Så de kan jo da bo i et fengsel i en spesielt godt handicap-tilrettelagt celle på lik linje som alle andre innsatte. Her skulle journalen ha møtt vedkommende som ikke har fått sonet dommen sin. Han hadde time på Rikshospitalet i Oslo, men kom seg ikke til sykehuset fordi han ikke ble hentet av kommunens hjemmehjelp. Hverdagen hans er sterkt preget av behovet for tilrettelegging og hjelp fra personlige assistenter. Advokaten hans har dette å si om saken. Jeg søkte om benådning, selv om det er kriminalomsorgen sin jobb. Jeg gjorde det fordi jeg ville gjøre det lettere for kriminalomsorgen, og fordi jeg syns synd på han. Han får likevel ikke sone på grunn av kapasitetsproblemer. Det er ikke ideelt for noen å ikke få gjennomføre straffen sin. Min klient får ikke gå på skole, han får ikke reise utenlands, han ønsker jo bare å sone. Kriminalomsorgen er veldig opptatt av likeverdige forhold for alle mennesker som skal inn i varetekt og inn og sone fengselsstraffer. Og derfor så er vi veldig glad for at vi nå er i ferd med å få oppgradert en del av bygningsmassen vår, og dermed også få på plass denne type fasiliteter som gjør at alle som skal sone en dom kan få muligheten til å gjennomføre det på en verdig og god måte. Etter gjentatte forsøk har det ikke lyktes journalen å få en uttalelse fra Halden fengsel. Journalen er ikke kjent med om mannens soning kan bli flyttet over til Ullersmo landsfengsel. Dette er det kriminalomsorgen som avgjør.